morgen til dere fra meg. Hvor dere under løypa, det vites ikke. Men jeg kan I hvert fall ønske dere nå. Det var noen meter bak her da. Som vanlig. Velkommen til Hammerfest kommune. Kjører du E6 da. Fra Lakselv og til Alta videre nedover, da må du, da du gjennom Hammerfest kommune på E6. Og jeg har jo kjørt her før, men jeg har ikke registrert, jeg har ikke tenkt over at jeg har kjørt gjennom Hammerfest kommune. Så det har liksom bare gått Nordkapp. Nordkapp, Oslo og Nordkapp, ja, nedover. Men nå har jeg tenkt å se Hammerfest by. For det har jeg ikke gjort før. Jeg har liksom bare stormet den opp og ned. And now on the radio, we have some information about Hammerfest Municipality. Please tell us more. Takk, du. Hammerfest kommune, som også verdens nordligste by, Finnmark fylke, grunnlagt 1789. Administrasjonssenter Hammerfest, og innbyggernavn Hammerfesting. Det 2692,57 kvadratkilometer stort. Det har en befolkning på 11.310 personer, som gir en befolkningstetthet på 4,42 innbyggere per kvadratkilometer. Og I Hammerfest kommune det 4.827 husholdninger. Thank you so much. That was good. And now on to weather forecast. Sweating the sunset, feeding the kids, doing the wheels. On his truck when a day was rough, he asked me if I want to go for a ride. Yee-haw! In the wild, wild west, dirty boots and his Stetson hat, he rides fast into the dust, where his heart on his sleeve. He's a man that I trust, working hard to provide for us, with a kid
Hammerfest, ja. Det har blitt en ganske stor by. Her er mye nye bygg. Så dette er ikke den verste byen i Finnmark. Dette er en av de bedre, faktisk, som jeg har vært innom. Om jeg skal tørre å rangere? Nei, det venter jeg med. Hva jeg syns. Så da har vi det til gode. Adolf H. Lindstrøm, som dere ser står der, av en av Norges mest kjente kokker. Og han redda vel nesten Amundsen og Lindstrøm, fordi at han var jo med Gøa, som seilte gjennom Nordvestpassasjen i 1903-1906. Det er litt av noen ekspedisjoner, altså. Han var også viktig deltaker på Hans Sverdrups skip, som kartla ruta mellom Grønland og Canada. Fra 1898 til 1902. Og på ingen av disse ekspedisjonene så ble det magesykdommer, skjørbruk, som forekom på de fleste andre ekspedisjoner. Og han var en veldig sosial person. Så han er liksom... Han er fra Hammerfest. Det var derfor han står her, tenker jeg. Så Amundsen har skrevet, ikke Amundsen, men Amundsen har jo meldt noe her. Så det er ikke bare de fremste polfarerne som står fram. Han er jo den som driver i bakgrunnen, som får hele greia til å gå rundt. Så hadde det ikke vært for han, så hadde ikke det gått så bra for hverken Amundsen eller Sverdrup. Musikkpaviljongen i Hammerfest. Det der er en gave fra Round Table til Hammerfest 200-årsjubileum i 1989. Men det der er jo den 4. i rekka. Den første musikkpaviljongen fikk dem i 1887, og den ble revet i 1890. Og så fikk de en ny en i 1894, som sto til 1928. Og da var den så dårlig at de reiv den, og så fikk de den 3. i 1935. Og den ble jo brent eller revet, eller hva det var, i 1944-45. Den 3. sto vel på den plassen her, men de 2 andre, de sto et litt annet sted. Jeg synes det var litt kult med de isbjørnene der. Ja, det var en fin. Hammerfest. Bak fjellet der ligger jo flyplassen.
Det er et område de kaller for prærien. Og så har du nedover her. Og så bak det huset der er det også en sånn flate med en fin sjø og boligområder. Så det er sånn der et tapper med boliger her. Og nå ser det også ut som at Hurtigruten er på veien. The fast window, get on reason with Hammers Party. Hurtigruten gikk på grunn ved Hammerfest. Jeg tror jeg holder meg til norsk, jeg. Turterreng og turvei til Sherpatrappa, Tyven. God morgen, ja det var det i stad når du så de der reinsdyra, de går litt sånn overalt. Men så var det meg og trapper. Du får i hvert fall litt mosjon, så får jeg se om jeg klarer å gå opp disse trappene nå da. Tyventrappa. Så da er det vel bare å gi det et forsøk. Uansett, hvert trinn teller. Kan jo spørre seg egentlig hva han driver med, men det blir jo en bra tur. Været er jo helt topp. Jeg har ikke kommet til trappa ennå, tror jeg da. Nei, det var ikke det. Nå er det vanlige trappa her nå. En pesende var opp trappa. Steg av gangen, så kommer jeg nok fram. Ja. Nå ser dere bak meg, det er en ny trapp. Så da får vi se hvor høyt opp vi kommer. Vi skal vel ikke helt opp på toppen der, vel? Bare pass på ikke tråkke gærlig da. Ok. Videre opp der og opp der.
Den siste kneika, den tror jeg tar på de fleste her. Ja, dette trodde jeg nesten ikke jeg skulle klare å komme opp den der bakken. Det var jo et litt kult rom, da. Oi! Knekk, ja. Her knekker og braker. Nei, jeg trodde faktisk ikke at jeg skulle... For det var 3 kilometer rett opp. Og jeg er helt sprengt i knollen. Men... dette har du bare godt av. Det var en salig drøm. Og når du ser utsikten bak meg her, ja, nå prøver den bare å sove med meg nå. Så har vi Hammerfest der borte. Jeg sto nedi her i stad og sa at jeg hadde drømt om å komme opp hit, da. Rett ut der er Loppa, og så er Hasvik rundt hjørnet der. Og innover fjorden der, og helt inn til høyre, der kommer vi inn til, ikke Arvika, men Alta. Og dette er sånn der mini-preikestol. Og den øya der borte, der er det litt sånn eksotisk øy med kameler. Og tenkte at Loppa og Hasvik er så nære at du kan se dit. Og så må du kjøre 14-15 mil ned, og så er det, ja, du må kjøre en 30 mil cirka for å komme dit. Ja, da er det å gå ned igjen, da. Og bare pass på å ikke gå på huet, for da bakken her, den var litt bratt. Veien opp til Tyventrappa, det er litt som norske veier. Enkelte partier så er det veldig bra, andre partier så er det steinhjul som du må vasse i. Og nå har jeg kommet inn på et bedre parti igjen. Akkurat som norske europaveier, fylkesveier, riksveier, nevn hva du vil. Så har du enkelte partier som er knallfine, som jeg har kommet inn på nå. Og så litt oppi her så var det bare steinhjul, og så vet jeg det at jeg kommer til en sånn steinhjul nedi her også. Men turen opp da, for å ta den med en gang, så var det verdt turen. Det var en veldig fin tur, selv om det var litt sånn ujevnt i disse steinhjulene. Men det var jo en fantastisk utsikt oppi der. Og så får du litt trim. Og det er tydeligvis populært, for det er veldig mange som kommer. Så hvis du skal til Hammerfest, eller er i Hammerfest, så gå Tyventrappa. God morgen fra meg i hvert fall. Hvor tid på døgnet dere er, det vet jeg ikke. Men her er i hvert fall en aldeles strålende morgen i Hammerfest. Det er nesten synd å reise nå, når det er så fint her. Det er meldt så bra vær. Men sånn er det å være på farten. Da må du må bare komme deg videre noen ganger.
Et par ting for de som har tenkt seg til Hammerfest. Det er det at som trafikant så bør du være obs på reinsdyra. De går litt sånn akkurat dit de selv har lyst. Det er nesten som sånn der hellig ku i India. Det er ikke alle som er like begeistret for dem. Jeg har lært meg sånn etter hvert. Men for meg som er ikke herifra, synes det var litt eksotisk å ha disse her firebeinte gående litt her og der. Og så er det en annen ting som er litt viktig å huske på. At her er det ingen forkjørsvei. Det finnes ikke forkjørsvei i Hammerfest. Selv hovedveien gjennom byen, vei 98-4. Jeg klarte jo å si fylkesvei, riksvei 98, skjønner du. Og derfor så er det egentlig 94. Den har heller ikke forkjørsrett, så alle de der småveier som kommer fra høyre, dem må du passe opp for der kommer biler. Og da har du vikeplikt. Her gjelder høyreregelen. Så det er vel to ting som bør passes på. Og så vil jeg anbefale for de som orker å gå opp den Tyven-trappa. Det var en fantastisk utsikt over området. Men da tror jeg enkelt og greit at jeg setter bare kursen litt sånn sydover.